Så dette blir eksamen 10. trinn 2010 del 1 med svar og forklaringer. Det er en interaktivt video. Hvis du skjønner allerede hvordan å bruke det, du kan bare hoppe over til menyen ved å klikke her. Ellers kan du henge litt med og finne ut hvordan det funker, at det kan lønne seg, hvis du ikke har sett det før. Så først og fremst, det er en interaktiv meny. Så det kommer opp på skjerm alle oppgavene med tall og en bitte liten forklaring. Og du bare klikker på en av dem, og så går du direkte inn på videoen, eller den del som dekker den oppgaven. Og så når du kommer inn på video, dette her skal være videoen selv, så mark at jeg skal gi svaret først, så at hvis du har prøvd allerede, du har fått det riktig, så du behøver ikke høre på noen forklaringer. Da kan det gå litt kjappere, kanskje. Og det finnes flere sånn knapper og info i videoen. Den mest viktige er den som er en link tilbake til indeksen. Så når du er inn på en oppgave, eller hvor som helst i videoen, hvis du klikker på den indeksknapp, så går du tilbake her til indeksen, og så kan du finne en annen oppgave. Hvis du bare lar videoen spille av, så går du selvfølgelig bare rett til neste oppgave. Etter hvert det blir noen linker satt inn, hvis det er noen videoer som dekker samme tema, så blir det der. Og så hvis du klikker på den, så går du til del 1 fra 2011, og så er det oppgave oppi hjørnet. Denne eksamen kan lastes ned som PDF, og du finner en link for det i beskrivelsen under. Du må få et passord for å laste det ned, og det kan du få fra skolen din. Du må bare spørre mattelæreren din om hvordan du kan få det passordet, men jeg kan ikke gi det ut her. Så får håpe dette er til hjelp til deg, og lykke til med del 1 fra 2010. Så har vi på oppgave 1A. Husk at disse her, du skal ikke bruke en kalkulator, så du må gjøre det manuelt. Svaret her er 799. Men for å se hvordan jeg i hvert fall regner det ut, jeg synes det er alltid best å legge de tallene opp på hverandre. Så 334 pluss 465, for eksempel. Og da er det at du har alle entallet her, og titallet, og hundretallet oppover hverandre. Så vi starter her, og 4 pluss 5 er 9, og neste er her, og 3 pluss 6 er også 9, og 3 pluss 4 er 7. Den var enkelt, siden vi måtte ikke ta noe fra en tall et eller annet over til den andre, så den var ganske straightforward. Og så nå er det en B, det er subtrahere, det vi vanlig folk kaller for minus, og svaret her er 526. Hvordan jeg har gjort det
Igjen, jeg, som siste oppgave, jeg anbefaler du setter tallene opp på hverandre. Minus 328, det er litt lettere å lese, så står alle tallene i riktig rekkefølge med hverandre. Så når vi tar 4 og sier 4 minus 8, 8 er jo større enn 4. Så da må vi låne fra lånekassen her, fra 10-tallene. Så vi låner 10 fra her, og tar det over til 1-tallene. Vi kan skrive det bare som en liten ener her. Da blir dette 14. 10 pluss 4 er 14. Og den 5 blir da til 4, eller 40, siden det ligger i 10-tallene. Og nå kan vi si 14 minus 8, som blir 6. Da kommer vi over her til 10-tallene. 4 minus 2, det går an. 4 minus 2 er 2. Og 8 minus 3 er 5. Og det var svaret. Her er vi på oppgave 1c. Du kan sette videoen på pause. Jeg skal først si svaret. Svaret er 30,1. Og nå kommer det en forklaring. Min metode her med decimaler og ganging, er at jeg liker å først se bort fra decimalen. Og det jeg mener da, at jeg skriver oppgaven på nytt, sånn 43 ganger 7. Så jeg kan bare gange dette sammen, og finne ut hva jeg får. Og da kan jeg i etterkant plassere decimalen. Så jeg liker å ta ganging også oppover, som pluss og minus. Dette betyr ganging. Så 7 ganger 3 er 21. Da tar vi 2-en opp her. Og 7 ganger 4 er 28, pluss 2 er 30. Så husk, dette er svaret på 43 ganger 7. Jeg kan skrive det her. Og nå skal jeg bare plassere decimalen. Og hvis du husker hva vi gjort først, vi har flyttet decimalen over den veien et skritt, så at det ble 43. Så triksen for svaret vårt, for å gjøre det riktig, vi må flytte den tilbake et skritt. Og en usynlig decimal ligger der, og den skal vi bare flytte over et skritt, så den nå ligger her. Og da er det 30,1, og det er svaret. Her er vi på 1D. Du kan sette den på pause. Jeg skal gjøre svaret først, og forklaring etterpå. Svaret her er 66. Når vi skal dele en sånn oppgave, så det er den 4 som skal opp i 264. Så vi kan ta 4, og først tenker vi, hvor mange ganger går den opp i 2? 2 er mindre enn 4, så det går ikke. Da må vi se på de første 2-tall. Hvor mange ganger går 4 opp i 26? Og 4 går opp i 26 6 ganger. Og 6 ganger 4 er 24. Vi skriver det der, og så tar vi det bort fra 26, og da får vi 2. Da har vi den 4 her igjen, og den blir tatt ned, så at den ligger her. Og nå er neste spørsmål, hvor mange ganger går 4 opp i 24? Og 4 går opp i 24 6 ganger. 6 ganger 4 er 24, vi skriver det der, minus, og så får vi 0. Og det er ikke noen flere tall her igjen, og vi har en 0 her, og det betyr at 4 har gått opp akkurat 66 ganger i 264. En annen måte å tenke er at 66 ganger 4 er 264. Så det er svaret.
Og her er vi på 2a. Og vi skal gjøre om 2,5 timer til minutter. Jeg skal gjøre svaret først og forklaring etterpå. Svaret her er 150 minutter. Hvordan vi får det svaret er at vi må tenke hvor mange minutter er det i en time. En time har 60 minutter. Og vi har 2,5 timer. Hvis en time er 60 minutter, så to timer må være dobbelt så mye som dette. Så 60 ganger 2 blir 120. Så nå har vi gjort opp for de to timer, og så har jeg en halv time i tillegg. Og en halv time er jo 30 minutter, og når jeg plusser sammen de to, jeg får 150. 150 minutter. Jeg kunne også bare sagt 2,5 ganger 60, og det blir likt også 150. Men kanskje den første metoden er litt lettere når du ikke jobber med kalkulator, og du virker kanskje ganger sånn desimaltall. Du kan gi indeksen for å finne neste oppgave, eller bare vente, og så kommer 2b. Her er vi på 2b. Jeg skal gjøre svaret først og forklaring etterpå. Du kan sette den på pause hvis du prøver den selv. Her kommer svaret. Svaret her er 47 kilometer, og vi finner det ut fordi vi må vite hvor mange kilometer er det i en mil. Og en mil er 10 kilometer. Så det er 10 kilometer i hver mil. Jeg har 4,7 av dem. Dette er så enkelt som å bare ta 4,7 og ganger det med 10, for det går fra mil til kilometer. Og 4,7 ganger 10, når du ganger med 10, det er bare desimalflytting. Så jeg kan ta desimalen som står her, så kan jeg bare flytte den over til høyre et skritt, da blir den 10 ganger større. Da får jeg et svar som er 47. Så jeg bare flytter desimalen et skritt over. Da ligger den der. Og jeg behøver ikke skrive den egentlig. Så svaret er 47. Du kan inn i indeksen for å finne en annen oppgave, eller neste kommer 2C. Her er vi på 2C. Du kan sette videoen på pause. Svaret kommer først. Og så skal jeg forklare etterpå. Her er svaret 23. Og hvordan vi kommer frem til svaret er at vi må vite hvor mange desiliter er det i en liter, siden vi skal fra liter til desiliter. Desiliter er jo noe mindre, så da skal vi ha noen flere. Det vet vi i hvert fall. Og forhåper vi husker at desiliter, disse, blir en tiendedel. Så det blir en tiendedel av en liter. Så da må det være 10 ganger så mange. Og hvis vi tenker å gange med 10, så når vi ganger et tall med 10, vi kan bare flytte på desimalen. Desimalen ligger der nå. Og da er det bare å flytte den til høyre et skritt. Det blir 10 ganger så stor. Og når vi flytter den over her, så blir det bare 23. Så enkelt er det å gå fra liter til desiliter. Du kan tilbake til indeksen og finne en annen oppgave. Ellers kommer 2D neste. Her er vi på 2D, hvor vi skal gjøre om 6250 gram til kilogram. Du kan sette det på pause og prøve det selv. Jeg skal gjøre svaret nå. Det blir 6,25 kilogram. Og hvordan vi finner det ut, er at vi må tenke hvor mange gram er det i en kilogram.
Og svaret der at det 1000 gram i en kilogram. Kilo betyr 1000, gram betyr gram. Kilogram 1000 gram. Vi har 6250 gram. Da må vi ha noe som over 1 kilo. Og her skal vi jo ta dette, og vi skal dele det med 1000. Så vi skal ta 6250 og dele det med 1000. Og det en enkelt greie, fordi når vi ganger med 1000, eller ganger med 10, 100 000 og så videre, da flytter vi decimalen. Vi kan bruke 6250. Så hvis vi skulle gange dette med 1000, ikke dele, men gange, så skal vi ta den decimal og flytte den over 3 skritt. 3 nuller, 3 skritt. Og da skulle det være så stort. 6250000. Nå skal vi ikke gange. Vi skal dele, og da flytter vi decimalen andre retning. 3 skritt. Så 3 nuller, 3 skritt. Her er det liksom, første skritt dele med 10, dele med 100, dele med 1000. Så nå ligger den der. Da det 6,25 kilo. Som høres ganske logisk ut. For hvis vi 6000 gram, det må være 6 kilo. Og så har vi den 250 gram, som et kvart av en kilo, og det står der etter, etter decimalen. 0,25 det samme som et kvart. Så nå kan du inn i indeksen og finne en annen oppgave, ellers kommer 3A nå. Så har vi på 3A, vi skal regne ut litt her. Jeg skal gi svaret først, så du kan sette videoen på pause og prøve den selv om du vil. Her kommer svaret. Svaret her 11. Og hvordan vi kommer frem til 11, at vi må selvfølgelig regne dette ut. Og det som viktig her, at vi følger den regningsrekkefølge. Som starter med nummer 1 potenser. Nummer 2 parenteser. 3 ganging og deling. Og 4 alle til slutt, eller sist, mente jeg, pluss og minus. Så hvis vi føler denne rekkefølge, og bruker vanlige matteregler, og passer på alle pluss- og minustegn nøye, så får vi riktig svar her. Hvis vi ikke føler rekkefølgen, og ikke passer på tegnene, så kan det gå galt. Så la oss se på rekkefølgen. Her det at vi skal jobbe med potenser først. Og vi har en potens her. Så det kan vi regne ut. Og 3 opphøyd i 1 betyr bare 3 ganger 3. Og 3 ganger 3 9. Og da kommer vi over her. Vi har den del hvor vi har både parenteser. Og så det ganging. Siden den toer, når den ligger tett inn til parenteser, det betyr ganging. Men vi kan løse parentesene først, skritt 2. Fordi vi 5 minus 4, og da det ikke noen variabel, så vi kan bare ta 5 minus 4, som 1. Og så har vi 2, og det en pluss 2. 2 ganger 1 likt. Så før vi tar denne pluss, må vi ta ganging. Har det noen ganging? 2 ganger 1 2. Da har vi 9 pluss 2 likt, og det 11. Så svaret 11. Du kan inn i indeksen for å finne en annen oppgave, ellers kommer 3B nå. Nå vi på 3B. 3B litt, det slekt med 3A. Men det en liten felle her vi skal diskutere etter hvert. Så du kan sette den på pause og prøve den selv. Nå skal jeg gi svaret. Svaret 24. Og hvordan vi kommer frem til svaret litt sånn det samme. Vi må ta den rene rekkefølge, som 4 skritt.
tar på tensor først, parenteser, ganging og deling, og til slutt pluss og minus. Og vi må følge denne rekkefølgen. Så når vi ser på dette her, vi merker at vi har noen potenser, så det burde vi jobbe med først. Og fellen du kan gå opp i denne oppgave, er hvis du ikke forstår forskjellen mellom den og den. Du merker at her er det ikke noen parenteser, her er det noen parenteser, og du må skjønne forskjellen. Og det du må skjønne er at den opphøyde i to her betyr at den ender er opphøyde i to, men ikke at det er minus en opphøyde i to. Så du liksom jobber med den først, og da må den minustegn følge med etterpå. Så vi tar den først. Så hvis vi tenker på det sånn, en opphøyd i to, da er det en ganger en. En ganger en er selvfølgelig en, men nå må vi også ta med den. Så den må ned og ligge der. Så den blei til minus en. Når vi kommer over her, da har vi minus to pakket inn i parenteser og opphøyde i tre. Det betyr minus to ganger minus to ganger minus to. Minus to ganger minus to er fire, og ganger minus to er minus åtte. Så da merker du forskjellen når den er pakket inn. Så dette blir til minus åtte, og det skal være ganget med tre, og den minus en skal være ganget med dette her. Så nå kan vi løse ut tre ganger minus åtte. Det er minus 24. Og da har vi minus en ganger minus 24. Og negativ ganger negativ blir til positivt, så det blir bare 24. Og det var svaret. Du kan inn i indeksen for å finne en annen oppgave, ellers kommer det fire neste. Her er vi på 4a. Du kan sette det på pause og prøve den selv. Først kommer svaret. Svaret er 12-13 deler. Og hvordan vi jobber frem til 12-13 deler er ganske enkelt her. Fordi når det gjelder brøk, og når du skal plusse eller minus brøk, så må du ha det samme nevner, eller det vi kaller for felles nevner, når du gjør pluss eller minus. Det gjelder ikke ganging og deling, men pluss og minus gjelder det du må ha det samme tall. Siden vi allerede har det samme tall, det vi gjør når vi adderer eller plusser sammen brøk, er at vi holder på nevneren, så dette blir det samme i svaret, 13, og så plusser vi sammen tellerne, de tallene som er i toppen. Og 8 pluss 4 er 12. Og 12-13 deler er svaret. Så den var egentlig veldig enkelt. Du kan tilbake til indeksen og finne en annen, ellers kommer 4b nå. Så har vi på 4b. Det blir brøk, og det blir minus med brøk. Du kan sette på pause, prøve det selv. Her kommer svaret. Svaret er en sjettedel. Og hvordan vi kommer til en sjettedel er at vi må, som jeg sa i forrige video, når det gjelder pluss og minus med brøk, så må vi ha felles nevner. De må ha det samme nevner. Og vi leter etter den minste felles nevner. Du kan lett få din nevner som er felles, men ikke minst ved å gange de to tallene i bunnen. Og 6 ganger 3 er 18. Og det kan bare en fellesnevner ha, men det er absolutt ikke den minste. Og hvordan vi finner det ut, er at vi finner tallet at vi kan dele med både nevner og få et helt tall som svar.
Og minste har, er egentlig 6. Fordi vi kan dele 6 med 6 og får 1. Og vi kan dele 6 med 3 og får 2. Og både 1 og 2 er heltall. Så vi allerede har 6 som nevner her. Så den kan vi bare ta med over hit. 5 sjettedeler. Da blir det minus. Og den 2 tredjedeler skal vi gjøre om til å bli sjettedeler. Og vi kan utvide brøk så mye vi vil, så lenge vi ganger toppen og bunn, teller og nevner med det samme tall. Fordi her skal vi bruke for eksempel 2 over 2. 2 delt med 2. 2 delt med 2 er likt 1. Og jeg kan ta hva som helst tall, eller en uttrykk, og hvis jeg ganger den med 1, så blir det ikke noen forandring på den. Og det er det samme her, at jeg ganger 2 tredjedel med 1 i formen 2 delt med 2. Og da ganger jeg tellerne med tellerne, og 2 ganger 2 er 4, og nevnere med nevnere, og 3 ganger 2 er 6. Så nå har jeg 4 sjettedeler, og det er likt med 2 tredjedeler. Det kan jeg sette over her. Og da holder jeg på nevneren, som er 6. 6. Og så har jeg 5 minus 4. Og 5 minus 4 er 1. Og det var svaret. Så du kan inn i indeksen for å finne en annen oppgave, ellers kommer 4C neste. Har vi på 4C, du kan sette den på pause og prøve den selv. Først kommer svaret. Svaret er 7 attendeler. Og hvordan vi kommer frem til 7 attendeler, er at vi skal bare gange sammen tellerne, så ganger vi sammen nevnerne. Det er veldig deilig å gange brøk, og så dele i forhold til å pluss eller minus. Fordi vi kan slippe den felles nevnergreie, og vi bare, som jeg sier, bare ganger tellerne. 7 ganger 1 er 7, og ganger nevnerne. 9 ganger 2 er 18. Vi må alltid sjekke at dette her er så enkelt det kan være. Og siden 7 er en primtall, og vi kan ikke dele 18 med 7, så er den så enkelt det kan være, og det er svaret her. Så du kan inn i indeksen for å finne en annen oppgave, ellers kan du gå til 4D nå. Nå er det 4D, og det blir deling med brøk, og du kan sette deg med pause og prøve den selv. Svaret her er 20. Og hvordan vi kommer frem til svaret, er at vi må huske den liten, det er en liten triks når det gjelder deling med brøk. Og som jeg sa i forrige video, det er mye lettere å gange og dele med brøk enn det er å jobbe med pluss og minus. Fordi vi slipper å jobbe med sånn felles nevner. Men det er en liten ting til med deling. Og det er en triks, men det er matematisk, så det er ikke bare triks. Men det vi gjør er at vi skriver på nytt det vi skal dele. Så vi skriver 6 her, og det er litt lurt kanskje noen ganger hvis du har sånn heltall, å skrive det som et brøk. Og 6 er jo 6 endeler. Så nå er det skrevet som en brøk. Og triksen er at du tar den andre brøk, den du skal dele med, og du vipper den rundt, så at du setter nevneren i toppen og telleren i bunn. Så vi skriver på nytt da 10 tredeler, og da går vi fra deling, og vi går over til i stedet ganging. Og nå er det bare ren ganging, og da tar vi 6 ganger 10 er 60, og 1 ganger 3 er 3. Og 60 delt med 3 er 20. Så 20 er svaret.
Det er en liten ting til som kan være lurt å huske på. Og det at når du skal gange brøk sammen, du kan forenkle det før du ganger det sammen. Og det jeg mener at egentlig dette her er bare, det er blitt et stort brøk med 6 ganger 10 i toppen og 1 ganger 3 i bunnen. Og vi kan forenkle dette fordi vi kan dele 6 med 3, og vi kan dele 3 med 3. Hvis jeg deler 6 med 3, jeg får 2. Hvis jeg deler 3 med 3, jeg får 1. Nå er det så enkelt det kan være, og da tar vi 2 ganger 10 i toppen, 20, og 1 ganger 1 i bunn, 21 deler, som er det samme som 20. Har vi ikke så stort, men noen brøk, det kan lande seg veldig å forenkle før, så at du kan jobbe litt med litt mindre tall. Så det var det. Du kan gå inn i indeksen og finne en annen oppgave. Ellers kommer oppgave 5 neste. Her er vi på 5a. Vi må løse denne ligningen. Og svaret kommer først, så setter den på pause hvis du har prøvd den selv. Svaret her er x er likt 10. Og hvordan vi kommer frem til det, at man husker at når vi jobber med ligninger, vi skal prøve å få den variabel alene på en side av ligningen. Så nå sitter den selvfølgelig ikke alene. Det er ganget med 4, og så er det pluss 7. Så, men hvordan vi kan gjøre det, vi kan manipulere alle ligninger så lenge vi gjør det samme til hver side av ligningen. Så vi har lyst til å fjerne den 7, fordi da blir den litt mer alene. Vi kan gjøre det ved å si minus 7, eller 7. Ja, jeg sier begge deler. Sorry. Men da må jeg gjøre det samme til andre siden. Så at jeg holder den balanse, så at ting er likt. Hvis det er ikke likt, så er det ikke lenger en ligning. Så da kan dette gå bort, fordi 7 minus 7 er 0. Da har vi 4x. Det blir likt da 47 minus 7. Som er 40. Og nå har vi 4 ganger x. Og vi må tenke litt sånn motsatt. Motsatt av ganging er deling. Så hvis jeg da deler dette med 4, da må vi dele andre siden med 4. Og hvis jeg ser her, 4 dette med 4, det er 1. Og 1 ganger x er bare x. Så da har jeg bare x her. Da har jeg 40 dette med 4, som er 10. Så x er likt 10 i denne ligningen. 5b er også en ligning. Du kan vente og det kommer, ellers kan du gå tilbake til indeksen og finne en annen oppgave å jobbe med. Her er vi på 5b. Det er en ligning igjen. Og her kommer svaret. Sette den på pause hvis du vil løse den selv. Svaret er x er likt 6. Og hvordan vi løser den er at vi skal igjen, som alle ligninger, vi skal prøve å få den x-er alene på en side. Det er ikke på en side nå, det er på to sider. Og så er det noe veldig plagsom, og det er at vi har brøk i ligninger. Jeg liker å si at det tolererer vi ikke. Vi må fjerne brøkene med en gang, så det blir mye lettere å jobbe med. Når du skal fjerne brøk i ligninger, så må vi tenke litt som vi tenker når vi tenker felles nevner for brøk. Det er ikke helt det samme, men nesten det. Så vi må igjen tenke på et tall som vi kan dele med både 2 og 3. Og så får et helt tall som svar. Og minste da er 6. Fordi vi kan dele 6 med 2, og får 3, og vi kan dele 6 med 3, og får 2, så det går an. Og vi skal ta det tallet, og så skal vi gange det med hele den ligningen. Det betyr alle ledd i ligningen må ganges med 6. Så hvis vi gjør det på x delt med 2, vi får 6x delt med 2, er likt 3, sorry,
En gang til. 6x delt med 2 blir likt 6x delt med 3 pluss 6 ganger 1 er 6. Så alle ledd har vært ganget med 6 nå. Og jeg har strøkket det ut litt. Det kan være litt, gå litt kjappere, men jeg skal bare vise dere hva skjer her. Og det er at nå kan vi ta 6 og dele det med 2. Vi får 3. Da har vi bare 3x. Så brøken er borte. Her tar vi 6 og deler med 3. Og da får vi 2x. Ting blir borte noen ganger. Og så er det pluss 6 her. Så da har vi fjernet brøkene. Og nå kan vi løse videre. Og som jeg sa, vi må få x alene på en side, men vi har x på to sider. Så egentlig denne, det er aller lettest. Du kan ta hvilken side du vil, men det er lettest å fjerne den fra den siden. Og vi har 2x, så hvis vi bare sier minus 2x på høyre side, og da minus 2x på venstre side, for å holde ting likt, så blir de borte. Da har jeg bare 6 nå på høyre side, og 3x minus 2x er bare x. 1x, eller bare x. Og da har vi løst det at x er likt 6. Og du kan sjekke det hvis du har litt i tvil. Og noen ganger det lønner seg veldig å sjekke det, fordi hvis du har tatt en liten feil, så finner du det når du setter det på prøve. Så da tar vi den x-verdi av 6, og så stikker vi inn her for de to x-verdier. Vi kan skrive på nytt da, 6 delt med 2 er likt 6 delt med 3 pluss 1. 6 delt med 2 er 3. Det blir likt 6 delt med 3 er 2 pluss 1. Og 2 pluss 1 er jo 3, så dette er sant. Så det betyr at det var riktig. Så du kan gå tilbake til indeksen for å finne en annen oppgave, ellers kommer oppgave 6 nå. Her er vi på oppgave 6. Du kan sette den på pause og lese den og prøve den selv. Først kommer svaret, og så skal jeg forklare det etterpå. Svaret her er ca. 3000 kroner. Og hvordan vi finner det ut er som alle matteoppgaver. Vi må lese informasjonen nøye. Og det står at Therese har kjøpt en iPod som kostet 340 €. Kursen på 1 euro var 8,732, som jeg regner med er kroner. Også spørsmål. Omtrent hva kostet iPod'en i norske kroner? Her må vi sette litt trykk på omtrent. Og se på svarene. Ingen av de svarene er presis riktig. Alle sier cirka, cirka, cirka. Så vi trenger ikke det nøyaktige svar. Hvis vi skulle ha det nøyaktige svar, så skulle vi ta 348 € og gange det med kursen som er 8,732 for å få antall kroner. Men vi har ikke lov med kalkulator her. Og så svarer ikke etter nøyaktig hvor mye det koster, men cirka, omtrent. Så da kan vi tenke at 348 er nesten 350. Og 8,732 er sånn cirka 9. Så i stedet for å ta dette opp her, og da enten vi trenger kalkulator, eller så er det litt stort arbeid å gange det manuelt, så har vi to tall som er ganske enkelt å jobbe med, og det kan vi regne ut selv. Du kan for eksempel splitte 350 til 350. Og da kan vi tenke at 9
ganger 300, det 2700. Fordi 9 ganger 3 27, og så har vi 2 nuller. Og da kan vi tenke, ok, 9 ganger 50, 9 ganger 5 45, og så har vi en null her, så kan vi legge den der. Da kan vi plusse det sammen, og så får vi 3150, og da den aller nærmeste til riktig svaret. Kan ikke være den, den eller den. Så 3000 var svaret. Du kan gå tilbake til indeksen og finne en annen oppgave, ellers kan du gå til oppgave 7 nå. Og her er vi på oppgave 7. Du kan jo prøve den selv, sette den på pause, prøve på papir. Jeg skal bare forklare og gi svaret samtidig. Når vi skal tegne inn symmetrisk aksene, så vi snakker om å tegne noen strekninger gjennom figuren som gir sånn speilvendt deling. Så for eksempel her, det er ikke helt nøyaktig, men sånn. Når jeg kutter denne trekant inn i to, så det jeg har på den siden og den siden er prikkelikt og er speilvendt til hverandre. Men det er ikke bare den. Jeg kan kutte den sånn og få det samme. Og igjen, det var ikke helt nøyaktig sånn. Og så kan jeg kutte den en gang til her. Og alle de kutter denne trekant inn i speilvendt deler. Så hvis du ser på den for eksempel, så har vi den trekant og den. Det er speilvendt. Og hvis vi ser på den her, så har vi den og den, også speilvendt. Men det er ikke noen flere her enn de tre. Så du kan gå inn i indeksen for å finne en annen oppgave, ellers kommer oppgave 8 neste. Her er oppgave 8. Du kan sette den på pause, lese den og prøve den selv. Og ellers kommer svaret nå, og da er en forklaring etterpå. Svaret her 450 centimeter i annen, eller kvadrat centimeter. Hvordan vi jobber frem til svaret som jeg alltid sier, du må lese nøye informasjon. Også du har denne hjelpefigur her for å hjelpe deg å tenke litt gjennom hva de spør etter. Så det står her at en sylinder har radius av 5 centimeter og høyde av 10. Og vi skal regne ut overflaten av sylinderen. Og de har vært litt snill og har sagt at pi skal være likt 3. I stedet for vanligvis vi bruker pi er likt 3,14. Du kan streke ut lengre hvis du var veldig nøyaktig, men 3,14 vanligvis holder. Men de mener at du kan bare bruke 3 som en hel tall. Så ikke veldig nøyaktig, men det er greit, fordi de sier at det er greit i denne oppgaven. Så da må vi tenke litt hvordan vi regner ut overflaten til en sylinder. Og du kan tenke at sylinderen består av en topp, som en sirkel, og så har det en bunn, som en prikkelik sirkel i bunn, og så har det en overflate som går rundt sånn. Så figuren viser det. Her for eksempel toppen, her bunn, og dette her representerer den overflaten som går rundt. Men de har bare kuttet den, og så åpnet den opp og lagt det ut flatt her, så du ser helt tydelig at det en rektangel. Så tenk, rektangel, hvis vi skal ta overflaten av en rektangel, da har vi bredden ganger lengde for å få overflaten på den. Og så kan vi lese litt opp
opp her i teksten, og kanskje du merker at den bredde her er det samme som høyden her. Og vi har jo gitt høyden, det er 10 centimeter. Så den er lik 10, jeg skal ikke skrive centimeter, men alle er i centimeter. Da kan vi pushe litt over, hva er den lengden her? Og siden vi har kuttet den, og rullet det ut flatt som det er her, det må være den strekning her rundt toppen, som er det samme som omkretsen av denne sirkel her. Så for å løse denne rektangel, så trenger vi i hvert fall omkretsen av den sirkel. For å håpe at du husker at omkretsen til en sirkel er det samme som diameteren til sirkelen ganget med pi. Diameteren er en strekning som går gjennom sentrum til sirkelen og til hver side. Det er diameteren. For å håpe også at du husker at radius er bare fra sentrum og ut til siden. Så dette er radius, dette her er diameteren. Så vi trenger diameteren for omkretsen, ikke overflaten, men omkretsen, og det skal gi oss lengden her. Så diameteren da må være det samme som 2 ganger r. Det er dobbelt så langt som radiusen. Radiusen er 5. Og 2 ganger 5 er jo 10. Så diameteren er likt 10. Og vår formule på omkretsen er der. Så omkretsen av sirkelen blir da 10, som er det. 10 ganger pi. Og vi har blitt gitt at vi kan bruke 3 for pi, siden det har vært litt snilt. Og 10 ganger 3 er 30, så det er jo 30 centimeter. 30 centimeter, ufta. Sorry. 30 centimeter er omkretsen, og det blir det samme som den der. Så lengden her er 30. 30 ganger 10 da. Lengden ganger bredden blir overflaten til den. Så 30 ganger 10 er likt 300. Det er centimeter igjen, fordi dette er 30 centimeter og 10 centimeter. Centimeter ganger centimeter er centimeter igjen. Og selvfølgelig når vi skriver en overflate, det må være igjen kvadrat centimeter. Så den er 300 centimeter igjen. Da trenger vi overflaten for de to sirkler. Og det blir det samme, ikke sant? Så vi trenger egentlig å bare regne ut en av dem. Og overflaten, eller arealet til en sirkel er likt pi ganger r igjen. Eller pi ganger r ganger r. Og r her er likt, ja, vi kan bare la det være, r er likt 5. Så hvis vi skriver det ut da, så arealet da av en sirkel er likt pi, som er nå 3, ganger r igjen, og r er 5, så det er det samme som 5 ganger 5. Og 5 ganger 5 er 25, ganger 3 er 75, og det er igjen centimeter igjen. Så, og det er overflaten på en sirkel. Vi har jo to sirkler,
Så 75 må vi gange med 2. 75 ganger 2 er 150. Og igjen, det er en overflate, en areale, så det er centimeter jan. Og det må vi plusse sammen med den 300 vi fikk første gang. Så 150 centimeter jan pluss 300 centimeter jan er 450 centimeter jan. Og det er svaret. Du kan gå inn i indeksen for å finne en annen oppgave, ellers kommer oppgave 9 nå. Her er vi på oppgave 9. Du kan sette den på pause, lese den og prøve den selv. Jeg kommer med svaret nå, og så skal jeg forklare det. Her er svaret i er lik 2, og x er lik 1. Det er svaret. Og hvordan vi jobber frem til svaret, er at vi har to måter å regne ut en ligningssett. Og de to metoder er addisjonsmetode, eller vi kan bruke den innsetningsmetode. Begge to kan funke her. Du må prøve å skjønne at de to ligninger har uendelig mange løsninger, begge to. Men de har bare en løsning som gjelder begge to, som liksom funker for begge to. Og kanskje du vet at de to også kan være kalt for funksjoner. Og hvordan du kan skjønne at de har bare en løsning som gjelder begge to, er å tenke på en koordinatsystem. Nå skal jeg bare ta noen tilfeldige strekninger. Vi kan si at en av dem ser sånn ut, og den andre ser sånn ut. Det er ikke riktig det, men det blir to strekninger. Og da er det hvor de krysser her, det koordinat, og det har en x-verdi og en y-verdi. Dette er den løsning som gjelder begge to ligning, eller begge to av funksjonene. Men vi skal ikke bruke den grafiske metode, vi skal bruke en av de addisjons- eller innsetningsmetoder. Som jeg sa, vi kunne bruke enten addisjons- eller innsetning. Begge to funker. Noen ganger er det lettere å bruke en enn den andre. Men jeg tror at her er kanskje innsetnings litt lettere. Ikke mye lettere, men litt. Så jeg tar den først, og så kan jeg forklare addisjonsmetode etterpå. Det er litt fint om du kan begge to. Så som du vil, du kan se på begge to, eller gå til en annen oppgave etterpå. Men, så vi skal bruke innsetning. Og med både addisjons og innsetnings, må vi skjønne stort at er likt betyr er likt. Så når det står at x pluss y er likt 3, det betyr at de er likt der. Så når du har x og pluss y, det er det samme som 3. Og samme her nede, 2x pluss 3y er det samme som 8. Så du må tro stort på denne arlikstegnen, det funker det. Så hvis det er sant, så kan også vi huske at når det gjelder ligninger, at vi kan manipulere ligninger og forandre på dem så mye vi vil, så lenge vi gjør det samme til hver side, så vi holder dem likt. Og her er hvordan vi kan takle det. Jeg har lyst nå med innsetningsmetode, og finner ut i en av ligningen, enten hva er x eller y. Det betyr ikke at jeg skal ha en endelig svar, men her er hva jeg mener. Hvis for eksempel jeg kunne få en y alene på venstre side, og det kan jeg, fordi hvis jeg har x pluss y er lik 3, og jeg vil ta bort y, en gang til. Jeg skal ha y alene, så da må jeg ta bort x-eren så at den kan være alene.
Og det er lett gjort. Jeg bare sier minus x her. Da må jeg ta minus x på andre siden. De to blir borte. Da har jeg bare y er likt 3 minus x på høyre side. Og tingen er at dette her er prikke likt med dette der. Vi har ikke forandret noe. Vi har bare flyttet på ting, men de betyr akkurat det samme. Så som jeg sa, da må du tro stort på den er lik tegn. Fordi det står her at y er likt 3 minus x. Det betyr da at jeg kan ta dette her, og jeg kan bruke det som jeg bruker y. Så for eksempel, jeg kan ta det og stikke den inn der, for den y-verdi der. Og det er en vits med det, fordi da kan jeg skrive dette på nytt, hvor jeg skriver 2x pluss 3 ganger y, og y er likt 3 minus x, så 3 minus x er likt 8. Det er noe ganske mye her, men tingen er at her er det ikke noe y-verdi lenger. Vi har bare x-verdier. Og da kan jeg finne ut hva x er. Så hvis jeg løser dette ut, da har jeg 2x pluss 3 ganger 3 er 9. Jeg begynner å bli litt lei av det. Og 3 ganger minus x er minus 3x er likt 8. Jeg kan da legge sammen den minus 3x og den 2x. Og da får jeg bare minus x. Og da har jeg 9. Så jeg har tatt med de. Og da har jeg bare den pluss 9. Så har jeg 9 minus x er likt 8. Og tenk litt. 9 minus hva blir 8? Det er jo 1. Så har jeg x likt 1. Når jeg fant ut at x er likt 1, så kan jeg bruke dette for å for eksempel stikke inn en x-er der. Og da har jeg bare y. Så hvis jeg skriver dette på nytt med x er likt 1, så er det 1 pluss y er likt 3. Så tenk spørsmålet her. 1 pluss hva er 3? Well, 1 pluss 2 er likt 3. Så her er det y er likt 2. Du kan gjøre det på litt mer formell måte. Du kan si, nå må jeg ta bort den ener. Da må jeg gjøre det samme her. Så de er borte. Nå har jeg y er likt 3 minus 1, som er 2. Så x er likt 1, og y er likt 2. Og det var innsetningsmetode. Hvis du greier det, jeg kan vise deg noe addisjonsmetode som også funker. Ellers du kan selvfølgelig gå tilbake til indeks eller neste oppgave. Så nå skal jeg ta den oppgaven en gang til med innsetningsmetode. Det har vi akkurat tatt. Addisjonsmetode, mente jeg. Addisjonsmetode er litt av det samme. Du må tenke stort at er likt betyr er likt. Og husk at du kan manipulere ligninger så mye du vil, så lenge du gjør det samme til hver side. Men målet vårt nå er også å fjerne enten x-ere eller fjerne y-ere gjennom den addisjonsmetode. Så tenk, for eksempel, jeg kan plusse sammen den siden og den siden, og den siden, og den siden. Siden de er like, så kan jeg godt gjøre det. Så hvis jeg gjør det, hvis jeg plusser sammen dem, så får jeg da 3x pluss 4y er likt 11. Det er jo kult, men det har ikke hjulpet meg noe særlig. For jeg enda har to variabler,
og uendelig mange løsninger. Men jeg er etter en løsning som passer til begge to. Men tenk da hvis jeg kun har plusset dem sammen, og at når jeg har gjort det, så at en av variablene ble borte. For eksempel x-erne ble borte. Vel, her har vi 2x og har x. Men tenk, hvis jeg ganger dette her med minus 2, hele greia med minus 2, så blir dette til minus 2x. Så jeg gjør det. 2 ganger x er, sorry, minus 2 ganger x er minus 2x, og minus 2 ganger y er minus 2y, og minus 2 ganger 3 er minus 6. Så dette her er samme som, vent litt, jeg har ganget alt med minus 2. Og vi må huske at dette her er det samme som dette her. Jeg bare manipulerte det, men verdiene er det samme. Nå kan jeg ta den, og så kan jeg plusse de to sammen. Jeg har kopiert den. Når jeg plusser denne siden her sammen, så blir de to borte. Og så pluss 3y og minus 2y blir til bare y. Og over her, 8 minus 6, det blir 2. Så når jeg fant ut at y er likt 2. Når jeg har dette informasjonen, så kan jeg ta den 2-er og stikke den tilbake inn her. Og løse da for x. Så vi har skrivet den første på nytt. Så blir det x pluss 2 er likt 3. Well, 1 pluss 2 er likt 3. Jeg kan gjøre litt mer formelt. Ta bort 2 fra hver side. X er likt 3 minus 2 er 1. X er likt 1. Og y er likt 2. Og det var akkurat det vi fant ut første gang når vi brukte innsetningsmetode. Det kan være veldig lurt å kunne begge to, fordi noen ganger en av dem er lettere enn den andre. Så du kan tilbake til indeksen nå, ellers du kan vente på oppgave 10 som kommer nå. Så nå er vi på oppgave 10. Du kan sette videoen på pause og prøve den selv. Jeg kommer med svaret først, og så skal jeg løse det. Så svaret her er den. Og hvordan vi jobber frem til svaret er at vi må selvfølgelig lese oppgaven, og så må vi ha litt peiling over hva målestokk betyr. En enkelt måte å tenke over det er at vi bruker kart liksom for å finne veien, ikke sant? Men du selvfølgelig forstår at et kart kan ikke bli så stort som virkeligheten. Hvis jeg hadde et kart over Norge, og den var så stort som Norge, det skulle vært ganske upraktisk å bare rundt. Så et kart er veldig stort forminket, så du kan ha den i lommen, men det er ikke bare tilfeldig forminket, den er forminket på en formlighetsmåte. Men når du har målestokk, når du leser den på et kart, så vet du liksom hvor mye detaljer du har. Så et kart som dekker et veldig stort område har lite detaljer. Og da er målestokk kanskje ganske stort. Og et kart som dekker, kanskje du har en like stor kart som dette her, men det dekker bare Oslo. Og da skulle den ha en mindre målestokk. Så tenk på det. Og når du leser alle de her, det betyr, du merker at alle har sånn ener her. Og så har de noe annet her. Og det betyr da at på
på for eksempel dette kart her, så en hva som helst, vi kan si centimeter, meter, kilometer, whatever, en for eksempel centimeter, det tilsvarer 30.000 centimeter i virkeligheten. Og her, en centimeter, det tilsvarer 150.000 centimeter. Og så videre. Den til 3 millioner, og den til 15 millioner centimeter. Så spørsmålet her blir, hva er målestokk her? Og vi har gitt at avstanden her i virkeligheten er 300 kilometer i virkeligheten. Men på kartet her, og dette gjelder ikke for denne videoen, men på papir, mellom de to punkter, det er 2 centimeter. Så 2 centimeter på kartet er 300 kilometer i virkeligheten. Ja, virkelig, whatever. 300 kilometer. Så da må vi regne ut. Vi vil gjerne vite hvor mye er bare 1 centimeter på kartet. Hvor mye er det i virkeligheten? Og det skal gi oss da vår målestokk. Fordi det er ikke 2 her, som 2 centimeter. Det er 1. Så det er ikke så vanskelig det, fordi vi kan tenke at halvparten av 2 er 1, og halvparten av 300 kilometer er 150 kilometer. Så det betyr at på kartet her, 1 centimeter er likt 150 kilometer i virkeligheten. Nå må vi bare finne ut hvor mange centimeter er det i 1 kilometer. Fordi de to her burde være samme, eller må være samme, for å få vår målestokk. Og vi kan bare klatre oppover. Tenk at 1 meter har 100 centimeter. 1 kilometer har 1000 meter. Jeg begynner å gå litt kjapt nå. Så, hvis 1 meter har 100 centimeter, og 1 kilometer har 1000 meter, så må vi gange 100 med 1000 for å få centimeter i 1 kilometer. Og 100 ganger 1000 er 100.000. 5 nuller, 5 nuller. Så vi har 100.000 centimeter i 1 kilometer. Men her har vi 150 kilometer på kartet for 1 centimeter. Da må vi gange 100.000 med 150. Og siden vi har litt plass nå, jeg skal bare ta det bort. 100.000, og så ganger vi det med 150. Og det er ikke vanskelig, vi kan bare tenke at 15 ganger 1, det er 15. Og så har vi 1 null der, og 5 der. Så da er det 6 nuller etter den 15. Og du merker da at det er 15 millioner. Og den her er den. 1 centimeter til 15 millioner centimeter i virkeligheten. Du kan inn i indeksen for å finne en annen oppgave, ellers kommer oppgave 11 neste. Så har vi på 11a, det blir litt konstruksjon i geometri, og i denne skal jeg bare forklare det, i stedet for å vise svaret. Så
det lønner seg ofte å tegne en sånn hjelpefigur. Så den første strekning kan representere den 7 centimeter AB. Og så vet jeg at jeg kan skrive hva har. Så dette blir A, dette blir B. Og da skal det være en 45 graders vinkel ved A. Så jeg kan tenke en 45 graders vinkel som går opp sånn. Og så B blir en 60 graders vinkel som kanskje går opp litt mer sånn. Og hvor de treffer blir det da C. Så vi må bare tenke en 60 graders vinkel kan vi bare konstruere med en gang. Men den 45 graders vinkel, så tenker jeg at vi burde tenke å forlenge AB litt ut den veien. Og det første vi gjør er å konstruere en 90 graders vinkel her. Så det er en 90 graders vinkel her. Og den skal vi halvere så at vi får den 45 graders. Så det er prosedyret. Kanskje det forklarer nok så at dere kan greie å konstruere det. Men hvis ikke, så skal jeg nå gå gjennom det og konstruere det hele. Så hvis jeg begynner da å konstruere AB, som har 7 centimeter. Men hvis jeg altså tenker at den skal være litt lengre, jeg kan tegne noe som er lengre, så jeg går helt ut til 14 centimeter. Det er litt vanskelig å gjøre det veldig presis. Jeg kan bare viske bort litt av det. Så det er 14 centimeter. Og så kan jeg da tenke at det her, 7, kan være A, og det der, enden der, kan være B. Og nå kan jeg fjerne denne linjalen. Så jeg har A her, og B der, men jeg har litt ekstra over her for å konstruere denne 90 graders vinkel. Så jeg har nok plass til det. Og jeg kan godt begynne med denne 90 graders vinkel. Så jeg tar passeren, setter den på A, streker den ut noe, og så kanskje litt til, og så tegner jeg en sånn bue. Du trenger ikke hele den bue, men du i hvert fall trenger de deler hvor den treffer linjen. Men jeg har tegnet inn hele. Så da tar vi passeren, og så må vi strikke det litt lengre ut, så det er i hvert fall noe forbi halvveis gjennom de to punkter her. Og da kan vi tegne en til, jeg kan skifte farve, tegne en liten bue her. Da forandrer vi ikke på passeren, setter den over her, og tegne en til bue som treffer den første. Og da har vi tegnet inn vår 90 graders vinkel. Så jeg kan tegne en strekning da fra, det var litt upresis, fra A og opp gjennom de to grønne. Og da har jeg 90 grader. Så det blir 90 grader her. Og da skal jeg halvere den 90 graders vinkel. Og det er greit fordi jeg har jo allerede den bue her, at jeg kan bruke for å halvere den. Så jeg kan sette passeren der. Så da må jeg tegne en bue ut her. Og så ikke forandre på passeren, sette den der. Og så en til som treffer den første. Og da kan jeg legge inn en strekning fra A og gjennom den. Jeg kan lage den hvite. Sånn. Og da har jeg halvert den 90 graders vinkel. Og da må det være
45 grader når det gjelder, vent litt, når det gjelder den del her. Så nå er den 45 grader. Så da har vi AB er 7 centimeter. Vi har den første vinkel, og så hvis vi da tegner inn 60 graders vinkel her ved B, så blir den ferdig. Så for B, jeg kan sette passeren der, og så skal jeg da tegne en bue som går ganske langt rundt. Da skal jeg ikke forandre på passeren, så flytter jeg den over hit, setter den på den grønne, og så tegner jeg en bue til som treffer den grønne. Begynner å bli litt rotete, det skjer noen ganger. Og da kan jeg ta en linje fra B, skal bruke hvit, fra B, og gjennom hvor de to grønne treffer. Og den skal gå helt opp til den treffer den første strekning at vi har tegnet inn her. Så at da har vi fått punkt C. Så det er punkt C. Og den er nå komplett. Og vi kan til neste oppgave. Ellers du kan gå inn på indeksen og finne en annen oppgave om du ønsker. Så her er vi på 11B, og som det står her, vi skal ta den trekanten ABC, at vi har akkurat konstruert, og at den er en del av parallelogrammet ABCD. Og vi skal konstruere den parallelogrammet. Vi kan ta med hjelpefigur og konstruksjonsforklaring. Så jeg har spart på den første hjelpefigur, den er her. Og hvis vi ser litt på den, så kan vi tenke litt over hva vi skal her. Og det lønner seg veldig å skjønne hva en parallellogramme er. En parallellogramme, det skal være en type firkant, hvor du har to par sider, som er parallelt. Så det kunne se litt sånt ut. Det er litt stikt, men at den her er parallelt med den, og den her er parallelt med den. Så det må være da at den BC skal ha en tilsvarende strekning over her, og de to må være parallelle. Og AB her skal også ha en tilsvarende side. Så, og det blir CD. Og de to må være parallelle. Så jeg mener AB er parallell med den. Og BC er parallell med AD. Så vi må tenke over hvordan vi kan konstruere det. Og for meg, det virker at hvis vi har en 60-graders vinkel her, og hvis vi da legger inn en 60-graders vinkel her, så skal de to, både BC og AD, de skal være parallelle. Fordi de kommer fra det samme strekning her, og så de går opp med det samme vinkel. Så de må være parallelle. Og da må vi legge inn en strekning fra C og over mot D, som må være rettvinklet til en sånn strekning her, 90-graders vinkelstrekning her, så at CD er parallell med AB. Og det er flere måter å gjøre dette, men jeg synes at siden vi allerede har en strekning her, at vi har brukt for å lage den 45-graders vinkel her, så vi har først laget en 90-graders vinkel, så
den kan vi bruke for å tegne inn, konstruere en normal. Hvis vi forlenger den litt, og tenker at vi skal tegne inn en 90 grader vinkel fra her, som går gjennom punkt C. Så vi skal tegne opp sånn. Så en 90 graders vinkel, 90 grader, som går gjennom punkt C. Og da kan vi bare forlenge den ut den, i denne retning, så at den treffer den nye AD-strekning her. Så nå er det mye rot her, men jeg synes det er en god fremgangsmåte. Så nå har jeg tatt ut det vi gjorde sist. Jeg glemte å skrive at dette her er 60 grader. Og vi kan bruke den for å konstruere resten. Og så her er hjelpefiguren. Jeg vet ikke hvor mye det hjelper, men forhåpentlig hjelper noe. Så det første er at vi skal legge inn en ny 60 graders vinkel i denne retning fra A. Så hvis vi tar inn passeren, og det er for stor det. Og så kan vi tegne inn bue, som er sånn. Og da setter vi den der, og ikke forandre på passeren. Og så en bue til som treffer den første. Og da kan vi sette inn vår ny strekning fra A og gjennom de to hvite. Og det er høy nok, fordi den neste vi skal ta fra C blir noe sånt. Så den strekningen er lang nok. Og da vet vi at dette her er også 60 grader. Og da er A og den etter hvert D parallelt med BC over her. Så etter det, hvis vi kommer over hit, og vi skal tegne en normal, jeg tror i hjelpefiguren så jeg tegnet det litt galt, men for å ta en normal fra punkt C og gjennom denne blå strekning her, så kan vi sette passeren på punkt C, og kanskje, hvilken farge, kan bruke den. Og så skal vi, jeg kan prøve å forminke den litt, men ikke bare for mye. Og så kan jeg tegne en bue da, fra punkt C og gjennom den blå strekning. Så hvis jeg kommer over hit og setter den der, så må jeg strekke den ut litt. Og så tegne en bue her. Flytte på passeren. Det blir litt vanskelig å gjøre dette nøyaktig. Det er litt sånn flatt. Ja, jeg må bare gjøre det. Og så en strekning der. Og da kan jeg legge inn en ny strekning fra C og gjennom det punktet der. Og da er den 90 grader til den her. Så det er 90 grader. Og vi har 90 grader der og 90 grader der. Og de da er C, og nå er det det er den nye D. Og da er det at CD er parallell med AB. Og BC er parallell med AD. Så da har vi den parallelogramma. Og du kan gå inn i indeksen for å finne en annen oppgave, ellers kommer oppgave 12 neste. Så er vi på oppgave 12. Du kan sette filmen på pause. Prøv den selv først. Jeg gir svaret først, og så kommer en forklaring etterpå. Svaret her er den siste mulighet der. Og hvordan vi finner det ut, er vi må kunne lese
denne graflinjen, og fra å lese graflinjen, at vi kan finne hvilken funksjon det er. Og da må du huske, det er en formule hvor vi sier I er likt A ganger X og pluss B. På en måte det er egentlig pluss minus B. Det kunne være enten pluss eller minus. Og har det at hvis funksjonen har en B, som pluss minus et eller annet der, tallet har B er hvor grafen treffer Y-aksen. Så verdien her er hvor grafen treffer Y-aksen. Og her ser du at den treffer der på minus 1. Så vi vet at funksjonen treffer på minus 1. Så hvis vi går over her til svarene, så kan vi med en gang si at dette passer ikke, og dette passer ikke. Fordi her har vi pluss en halvdel og pluss 2. Og de er ikke minus 1. Men vi har to muligheter da. Den og den her. Fordi begge to er en B-verdi minus 1. Resten her er at når du kommer over her til den A-verdi, som er noe ganget med X, det står for hva vi kaller for stigningstallet. Og stigningstallet kan vi også lese fra grafen. Vi finner et punkt på grafen, at vi vet hvor vi er, og det er helt greit å starte her på minus 1. Og for å regne ut stigningstallet, så vi går over til høyre i en positiv retning langs x-aksen. Vi går over ett skritt. Så ett skritt over til høyre. Og da går vi enten oppover eller nedover til graflinjen. Og i denne tilfellet så er det oppover for å treffe grafen. Og når vi går oppover her, så må vi ta to skritt. Og det betyr at stigningstallet i denne graf er 2. Så det betyr at A er likt 2 med den. Og da må det være denne her. I er likt 2x minus 1. Vi fant en minus 1 hvor den treffer Y-aksen der. Og vi fant den 2-er som er stigningstallet ved å sjekke stigningstallet. Gå over 1 og så finner hvor lang er det opp. Det kan være ned, men denne gangen var det opp. Hvis det er ned, så blir det en negativ stigningstallet. Så det var svaret på oppgave 12. Du kan inn i indeksen, eller gå til neste oppgave 13 nå. Her er vi på oppgave 13. Du kan høre svaret nå. Eller sette videoen på pause. Prøv selv, mente jeg. Og så skal jeg svare først og forklaring etter. Så her kommer svaret. Svaret her er 299 kroner du får i rabatt. Hvordan vi regner det ut er slik. Når du leser oppgaven, så har du betalt 2990 kroner. Eller sorry, en butikk koster en mobiltelefon 2990. Og du skal kjøpe den på internett i stedet for butikken. Og da får du 10% rabatt. Spørsmålet er, hvor mange kroner får du i rabatt? Så hvor mye sånn reduksjon fra 2990 får du? Og så spørsmålet er da, hva er 10% av 2990? Og når vi skal finne ut prosent av noe, det er ganske enkelt. Vi tar tallet vi har. Akkurat nå er det en pengesum, 2990 kroner. Og så ganger vi det med 10%, og vi skriver det som desimaltall. 10% skrevet som desimal er 0,1. Det er en tiendedel, og 10% er en tiendedel. Siden 10% er 10 hundredeler, og hvis du forenkler det litt, så er det en tiendedel
Og det er også 0,1. Og heldigvis, når vi ganger med decimaler som 0,1 eller 0,01 og så videre, så det er en liten trikk som funker her, og det er at du bare flytter på decimalen i den, og denne gang siden det er ett plass bak decimalen, så kan du flytte decimalen ett plass her. Så vi tar 2990, og usynlig decimalen ligger der, og vi bare flytter den ett skritt over, da ligger den der, og da har vi 299. Så 299 kroner er det du får i rabatt. Nå er vi på oppgave 14. Du kan sette videoen på pause og prøve den selv. Jeg skal gi svaret først, forklaring etter jeg har gitt svaret. Så svaret her er for A, 38, og for B, det er en halvdel her, og 50%. Det står allerede prosent der, men 50%. Så det er svaret. Og hvordan vi får svaret, er at vi selvfølgelig må lese teksten. Så roulette er en sjansespill. Et amerikansk roulettehjul har 18 røde og 19 svarte lommer og 1 grønne. Altså, hjulet snurres rundt, en kule trilles rundt i motsatt retning og stopper i en av lommene. Og da har du mest sannsynligvis tapt dine penger, men hvis ikke, så kan du vinne mye. Jeg ikke anbefaler det. Så første spørsmål er, utfallsrommet har hvor mange utfall? Og utfall er bare hvor mange muligheter er det? Så ganske enkelt egentlig, fordi vi har 18 røde, 19 svarte og 1 grønne. Og når vi plusser sammen alle de, så har vi alle de muligheter på denne roulettehjul. Så 19 pluss 1 er 20, og 20 pluss 18 er 38. Eller du kan gjøre det litt mer sånn langveis, men så utfallsrom er 38. Neste oppgave, B. Hva er sannsynligheten for at kulle stopper i en svart lomme? Og da må vi bruke sånn basic sannsynlighetsregning. Og det er antall gunstig delt med antall mulig. Og det er stort sett at oppe i toppen er antall liksom vinnergevinster. Og i bunn er det bare antall mulig. Så vi har allerede kalkulert antall mulige. Det er 38. Så det er totalt hvor mange muligheter det er. Men vi er interessert, de vinnere for oss nå er svarte. Så da er det å tenke hvor mange av dem er det, og det er 19 svarte. Så vi setter 19 i toppen, og 38 i bunnen, så har vi den brøk for vår sannsynlighet at vi får kule i svarte lomme. Og da må vi bare forenkle 19 38-deler, og det er at egentlig 19 er halvparten av 38. Så vi kan dele 19 med 19, og 38 med 19. Og 19 delt med 19 er 1, og 38 delt med 19 er 2. Så det er en halvdel. Og vi skal skrive svaret her først som brøk. Det er halvdel. Og en halvdel som prosent er 50. 50%. Så vi, det er for å få en
svartelomme, er det samme sannsynlighet som å få mynt når du kaster mynt? Eller kroner. Begge to, 50%. Så det var oppgave 14. Du kan gå inn i indeksen og finne en annen oppgave, ellers kommer oppgave 15 nå. Har vi på oppgave 15, det er en oppgave hvor jeg skal bare forklare det, i stedet for å gi svaret først. Så vi har en eske her, og så har vi en horisontlinje, og så må vi vise hvordan du finner de to forsyningspunkter, to forsyningspunktene. Og for å være helt ærlig, sånne oppgaver er ikke å jobbe med mye, men dette er egentlig ganske enkelt, fordi det eneste du trenger er linjal. Jeg skal ikke bruke linjal, men jeg skal bruke sånn magisk pen som skriver rett strekninger. Men hvis vi følger for eksempel denne strekningen her på esken, og følger den helt over til horisontlinjen, sånn, og så vi gjør det igjen her, og den er litt feil, der, ish. Du merker at de kommer til det samme punkt. Og da skal vi også gjøre det over her. Sånn. Samme her. Sånn. Og i tillegg, de her. Sånn. Og så den. Sånn. Og de er forsvinningspunkter. Og jeg vet ikke hvis det er noe mer du skal egentlig, men de to er forsvinningspunktene, og hvis du har linjal, så tror jeg du har vist hvordan å finne dem med denne eske. Så du kan inn i indeksen og finne en annen oppgave, ellers kommer oppgave 16 nå. Og her er den esken tilbake på oppgave 16. Jeg skal gi svaret først, så du kan sette den på pause og prøve den selv. Svaret her er 3000 centimeter i tredje, eller kubikk centimeter. Og hvordan vi regner ut svaret her, vi må selvfølgelig lese oppgave. Vi har en eske, og det er fra oppgave 15. Den er en lengde av 20, bredde av 15, og høyde av 10 centimeter. Og vi er etter volumet av esken. Så hvis du husker at overflatte, hvis vi bare så på den overflatte på toppen, for eksempel. Og det blir da lengden ganger bredden. Og hvis vi ganger dem sammen, så får vi overflaten, som blir noe centimeter i annen. Så bare kvadrat centimeter. Men vi er etter ikke bare overflaten og den, men vi vil vite hvor mye volym hele den har inni seg. Og da skal vi også bruke lengden og bredden som vi har her og her. Men i tillegg skal vi også bruke høyden her. Og vi også har høyde. Og det vi gjør er at vi bare ganger alle dem sammen. Så dette her blir 20 centimeter ganget med 15 centimeter. Og det gir oss jo overflaten av den. Men hvis vi ganger inn høyden også, 10 centimeter, så får vi da volymet av det hele. Og hvis du ganger det ut, du har ikke lov med kalkulator her, men tenk at for eksempel 15 ganger 10, det er 150, du bare slenger inn 0. Så hvis dette er 150, og da må vi gange dette med 20, så er det litt stigt. Og 2 ganger 15 er 30,
Sorry. 20. 2 ganger 15 er 30. Og da har vi to nuller igjen. Og vi kan legge det inn. Så det blir 3000. Det er flere måter å gjøre dette. Men det andre er, vi må, denne kubikk centimeter er skrevet inn for oss. Men det er fordi vi har ganget centimeter med centimeter med centimeter. Og de tre ganget sammen blir centimeter i tredje eller kubikk centimeter. Så det er svaret på 16. Du kan gå inn i indeksen, finne en annen oppgave. Ellers kommer oppgave 17 neste. Her er vi på oppgave 17. Du kan sette den på pause, prøve den selv. Skal gi svaret først og forklaring etterpå. Så her kommer svaret. Svaret for A er 1, svaret for B er 1,5, og svaret for C er 2. Og hvordan vi finner det ut, er at vi må selvfølgelig vite hva typetallet er, og medianen og gjennomsnittet er. Typetallet er tallet som skjer flere ganger enn alle andre. Så den som skjer mest er typetallet. Og når du ser opp her, jeg tror du bare ser det med en gang med øynene, at n-ere, det er flest n-ere enn alle andre tall. Det er 5 av dem, og neste er 3-er, men det er ikke i nærheten til n-er. Så typetallet da er 1. Medianene er tallet som faller rett i midten. Men da må vi organisere tallene først i rekkefølge. Og jeg husker at jeg har 5 enere. 5 enere. Så jeg har tatt med alle de. Og da kommer 2 neste. Og jeg har 2 av dem. Så 2. Da kommer 3 neste. 2 av dem. 3. Og til slutt er det en 5-er. Og det slenger en her. Og så vi må finne tallet som er rett i midten. Men det er jo 5 enere pluss, let's see, 2-2-er. Og så er det 5 tall til, så det betyr at totalt er det 10 tall. Og det betyr at det finnes ikke ett tall i midten, men vi har de to her. Jeg kan bruke en annen farve. Vi har de to tall her som er i midten. Fordi det er 4 tall på hver side av de to. Hadde vi hatt 11 tall, så kunne vi hatt ett tall i midten, men nå er det 2 tall. Når det er 2 tall i midten, da må vi ta sånn gjennomsnitt med de to. Og for å ta gjennomsnitt, så vi plusser dem sammen. 1 pluss 2 er 3. Og så må vi dele 3 med hvor mange tall det er. Og det er 2. Så, ups. Så vi deler med 3 med 2, og 3 delt med 2 er 1,5. Så medianen er 1,5, og da trenger vi gjennomsnitt, og gjennomsnitt, jeg må bare viske bort litt her, gjennomsnitt blir at vi må plusse sammen alle tallene vi har, og så må vi dele med antall tall. Og vi husker at vi har 10. Vi har telt dem allerede. Det er 10 til sammen. Og så må vi plusse sammen alle av de. Så 1 pluss 1 er 2. Pluss 2 er 4. Pluss 3 er 7. Pluss 5 er 12. Pluss 3 er 15. 16. 17. 18. Og 18 pluss 2 er 20. Så da har vi 20 til sammen som vi deler med 10
for å få gjennomsnitt. Og 20 delt med 10 2. Så gjennomsnittet her 2. Så ingenting her veldig vanskelig, men du må huske hva de ordene betyr. Type tall, median og gjennomsnitt. Du kan gå til indeks og finne en annen oppgave, ellers kommer oppgave 18 nå. Her vi på oppgave 18, og jeg skal gi svaret først og forklaring etterpå. Du kan sette filmen på pause og prøve den selv, hvis du ikke har gjort det. Svaret på A 24 kvadratmeter, og svaret på B 10 meter. Og hvordan vi regner de to ut slik. Oppgave A at vi skal finne arealet av trekanten over her. Og da må vi huske hva formelen for å regne ut arealet av en trekant. Og det lengden ganger høyde delt med 2. Så lengden ganger høyden delt med 2. Og her det veldig enkelt, fordi... lengden. Sorry. En gang til. Grunnlinje ganger høyde ganger 2. Eller gjort litt for mye matte nå, akkurat nå. Grunnlinje ganger høyde delt med 2. Og grunnlinjen gitt til oss som 6 meter. Og høyden også gitt til oss som 8 meter. Så dette her bare huske denne formula. Og husk at det ikke lengden, men grunnlinje. Og bare bruke formulen for å løse ut arealet av trekanten. Så vi stikker inn tallene. 6 meter ganger 8 meter delt med 2. Og 6 ganger 8 48. Og meter ganger meter, det meter igjen. Og så det delt med 2. Og 48 delt med 2, det som halvparten av 48. Og halvparten av 48 24. Og det meter igjen, men de har vært snill, fordi de har skrevet meter igjen der. Så vi kan bare skrive 24 her, og det var da arealet. Så neste vi skal regne ut lengden av x, og vi kan bruke, eller vi skal bruke da, Pythagoras-setningen. Og forhåpentligvis du husker at Pythagoras-setning a igjen pluss b igjen lik c igjen, hvor a og b kateter, og c hypotenus i denne rettvinklet trekant. Så den rettvinklet, så vi kan bruke Pythagoras. Og katettene de sidene som koblet opp med en rett vinkel. Og hypotenus den andre siden, og den alltid den lengst av de tre sider. Så da det rett og slett å bare legge inn tallene i formelen. Så da har vi 8 igjen pluss 6 igjen lik C igjen. Og det jo en ligning, så vi kan forenkle ting ved å for eksempel regne ut hva 8 igjen. Det 64 pluss 6 igjen, som 36, lik C igjen. Vi kan legge sammen 64 og 36, som blir til 100, lik C igjen. Og vi etter bare C, og her det at X C. For å finne bare C, da trenger vi å ta kvadratrot av dette, fordi kvadratrot av C igjen bare C, og som alle ligninger, da må vi også ta kvadratrot på andre siden for å holde ting likt. Så kvadratrot av C igjen C,
Og spørsmål for hva kvadratrot av 100? Det er det samme som hva ganger seg selv er 100. Og det er jo 10. Fordi 10 ganger 10 er 100. Så det er en kvadratrot at du kan regne ut i hodet. Og det betyr da at x her er likt 10 centimeter. Så du kan gå inn i indeksen for å finne en annen oppgave, ellers kan du vente på 19 som kommer nå. Så har vi på oppgave 19. Jeg skal gi svaret først. Du kan sette på pause, prøve det selv. Så kommer en forklaring etterpå. Svaret her er cirka et sekund. Og hvordan vi regner det ut, er at vi må kunne noe med standardform. Vi har et tall her som er i standardform. Og så har vi et annet her, hvor om vi kan legge den over til standardform, så blir det lett å jobbe med. Det er hele poeng med standardform. Og som alltid må vi lese oppgaven nøye. Det står at avstanden fra månen til jorda er så mange meter, og at en radiosignal fra en astronaut på månen går med lysets hastighet, og lysets hastighet er sånn cirka 300 millioner meter per sekund. Spørsmålet er omtrent hvor mange sekunder bruker radiosignalene fra månen til jorda. Så, som jeg sa, vi har avstanden i meter og standardform, og så har vi en hastighet i meter per sekund, men det er ikke i standardform. Og så svaret skal komme i sekunder, og har å gjøre med hastigheten av radiosignalen. Og se på dette at det er sånn cirka svarer. Cirka 0,1, cirka 1 sekund, cirka 10, cirka 100. Så vi trenger ikke en veldig nøyaktig svar, vi bare trenger svaret som er i nærheten. Så som jeg sier, jeg tror det lønner seg veldig at vi kan legge dette over til å bli også i standardform. Og da må det være et tall mellom 1 og noe mindre enn 10, ganget med 10 opphøyde i noe, som denne har. 3,84 er nå imellom 1 og nå under 10, og så ganget med 10 opphøyde i noe. Så den har, hvis vi teller bakover hvor mange plasser vi må flytte desimalen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og det er jo 8 nuller. Så hvis vi legger en desimal her og sier at det er 3 ganger 10 opphøyd i 8, og det er jo meter per sekund, så, men nå er dette her det samme som dette her. Så det er i standardform som den er i standardform. Og nå blir det lettere å bruke de tallene for å finne svaret. Det er også lurt nå å skjønne at vi har en type strekning, hastighet og tidsspørsmål her. Og da er det greit å huske vår liten trekant her, hvor vi har strekning i toppen, V er velocity eller hastighet, og T er tid. Og husk at hvordan dette funker, for eksempel hvis jeg er etter strekningen, så kan jeg ta hastighet og gange det med tid. Så de to i bunn ganget sammen blir den. Men hvis jeg er etter velocity eller hastighet, da blir det strekning delt med tid. Og hvis jeg er etter tid, så blir det strekningen delt med velocity eller hastighet. Så her er vi etter
omtrent hvor mange sekunder bruker vi? Vi er etter tid. Hvor lang tid tar det? Her er tid, og det er da strekning delt med hastighet, eller velocity. Og strekningen er dette, og hastighet er dette, som vi har skrevet på nytt sånn. Så la oss prøve å regne ut da, fordi det blir da strekningen delt med hastighet. Jeg må bare flytte på ting litt her. Ok, så strekningen, og vi skal dele det med hastighet. Så vi trenger en sånn, sånn. Så det blir en type brøk her. Det er en brøk. Og kanskje det ser litt skummelt ut, men tenk litt. Alt er ganget sammen i toppen og bunn. Og det betyr da at vi kan stryke, for eksempel, vi har 10 opphøyd i 80 i toppen, 10 opphøyd i bunn, ja, opphøyd i 80 i bunn, og de delte med hverandre blir til 1. Så vi kan bare stryke dem. Og nå har vi da igjen 3,84, og det er jo meter. Og så har vi 3 i bunn, som er meter per sekund. Meter delte med meter blir 1 også. Da har vi bare sekunder igjen. Og 3,84 delt med 3. Det er sånn cirka 4 delt med 3. Og 4 delt med 3 blir 1 og 1 tredjedel. Så det er litt over 1. Og svaret egentlig er litt mindre enn dette der. Fordi det er ikke helt 4. Det er 3,84. Men så er det bittelitt mer enn 1. Og når vi ser på alle svarene, så det er bare 1 som kan stemme. Fordi 100 sekunder er alt for mye, 10 sekunder er alt for mye, og dette er alt for lite, men det er cirka 1 sekund. Så det er svaret. Du kan tilbake til indeksen og finne en annen oppgave, ellers kommer oppgave 20 neste. Så har vi på oppgave 20. Dere kan sette videoen på pause og prøve det selv. Jeg gir svaret først, og så forklaring etterpå. Svaret her er 1 time og 36 minutter. Og hvordan vi kommer til svaret er at vi må selvfølgelig lese oppgaven. Det sier jeg ofte. Så Sondre tar buss til skolen. Bussen går klokken 07.38 hver morgen. Men en dag kommer han 5 minutter for sent til bussen, så bussen er kjørt. Og så neste buss går ikke før klokke 09.19. Og spørsmålet er, hvor lenge må Sandra vente på neste buss? Og dette er ganske enkelt, men det er en liten felle du kan gå opp i. Kanskje. Og det er at vi selvfølgelig ser at hans buss, at han skulle ta, går 07.38, og neste buss går 09.19. Så vi kunne bare finne ut hvor lang tid er det mellom 07.38 og 09.19. Og på en måte det er en del av oppgaven. Men hvis vi finner det ut og skriver dette som svaret, så blir det feil. Fordi spørsmålet er ikke hvor lang tid er det mellom når de to busser drar. Spørsmålet er hvor lenge må Sandra vente på neste buss. Og siden han var 5 minutter for sent, så betyr det at han har allerede brukt opp 5 minutter av tiden som er mellom de to. Så han må ikke vente de 5 minutter. De er allerede borte. Så egentlig vi trenger hvor lang tid det er mellom dem, men minus 5 minutter. Eller så at vi kalkulerer at siden han er 5 minutter for sent, så legger vi inn 5 minutter her, og kalkulere fra der. Det er det vi kan gjøre.
Så hvis vi tar 0738 pluss 5 minutter, så blir det 0743. Så han kommer til bussholdeplass 0743. Og da må han vente til 09:19. Så da er det spørsmålet, hvor mye tid er det imellom 0743 og 09:19? Og for meg, hva jeg liker å gjøre, er å bare på en måte telle mellom de to forskjellige klokkesletter. Så det jeg tenker her er at i hvert fall, jeg kan legge inn en time i 0743. Og hvis jeg legger inn en time, så blir det da 0843. Jeg kan ikke legge inn en hel time til. Da blir det for sent. Da blir det 09:43, og det er senere 09:19. Hvis jeg tenker da, hvor mange minutter er det fra 8:43 til klokken 9? Bare til klokken 9. Og det er, hvor mye er det? Det er 17 minutter. Så med 17 minutter til, så har jeg kommet opp til 09:00. Og da har jeg igjen 19 minutter til å vente til 09:19. Så da er det 19 minutter her. Og hvis jeg plusser sammen alt av det, 17 pluss 19 er 36. Så jeg har 36 minutter, og så har jeg 1 time. Så 1 time og 36 minutter er det Sondre må vente. Det er ganske mye å være 5 minutter for sent og må vente 1 time og 36 minutter. Jeg tror han bare skurker, tror jeg. Men du kan gå inn i indeksen og finne en annen oppgave, ellers kommer oppgave 21 nå. Og har vi på 21a, det er faktorisering. Du kan sette den på pause og prøve den selv. Jeg gir svaret først og forklaring etterpå. Svaret her er 3 ganger 2a pluss b. Og hvordan jeg kommer frem til det, er bare de vanlige metoder vi bruker for å faktorisere ting. Vi faktoriserer ting ved å finne ut hva kan jeg dele alle ledene med for å liksom ta ut noe fra dem, og da ganger det tilbake inn igjen. Fordi det vi skriver over her må være likt med det her. Så hvis vi forandrer på det, så har vi bommet. Men det må være likt, men faktorisert, som bare betyr at det blir noen ting som er ganget sammen, i stedet for plusset sammen. Så når vi ser på dette her, vi har en A-verdi og en B-verdi. Og da kan vi ikke jobbe noe særlig med bokstavene, med variablene, fordi de er forskjellige. Og jeg kan ikke dele en A med en B, eller en B med en A, så de har ikke noe felles der. Hvis jeg går over til tallene, 6 og 3, forhåpentligvis, jeg merker at jeg kan dele 3 med 3 og 6 med 3. Og det er det jeg kan faktorisere ut av de to, er 3. Så hvis jeg legger den over her, 3, da må jeg tenke at jeg må gange 3 med noe, så at jeg, til slutt det er likelig verdi med 6a pluss 3b. Og så tenker jeg da først, 3 ganger hva blir 6a? Og det er 2a. Fordi 3 ganger 2a er 6a. Og neste er 3 ganger hva blir 3b? Og det er bare b. Fordi 3 ganger b er jo 3b. Så det betyr at dette her er likt med dette her,
men det er faktorisert. Og det er ikke gjort noe stort for oss her, men med andre oppgaver så kan det hjelpe oss å forenkle ting, for eksempel. Så du kan gå inn i indeksen og finne en annen oppgave, ellers kommer 21b nå. Så har vi på 21b. Jeg gir svaret først, og så forklaring etterpå. Du kan sette på pause og prøve det selv, før du ser svaret. Her kommer svaret nå. Svaret her er A pluss B opphøydian. Eller du kan tenke altså A pluss B ganger A pluss B. Det er svaret her. Og hvordan vi jobber frem til dette, er at vi må tenke over hvordan vi kan løse ut en slik problem. Og det er egentlig en metode på det. Og den oppgaven her er en av de enkleste av de type oppgaver. Men jeg skal forklare litt over hvordan du løser denne type oppgave. Så at hvis du får noe som er litt mindre enkelt, du kan kanskje også takle det. Så jeg skal først vise dere en litt enklere eksempel som kan vise den enkelte teknikk du kan bruke. Og det er at når du ser noe slikt, og du skal faktorisere til to parenteser ganget sammen, så det du ser på er først at vi har jo en x-verdi her, x i an. Og da blir det at det blir x i den første del av begge parentes. Og fordi den første skritt x ganger x gir oss den x i an. Og etter det så ser vi på det tallet og det tallet. Og det er at de to tall som skal ligge her og her, det blir at når du ganger dem sammen, så må de bli til fire. Så det vi ser her og her, når de er ganget sammen, må bli fire. Og det som er her, det betyr at de to tall som ganget sammen blir fire, de her, når du plusser dem sammen, så må de også bli fire. Så jeg tror det er ganske enkelt å tenke hvilken tall det er. Det blir pluss 2. Fordi 2 pluss 2 blir denne 4. Og 2 ganger 2 blir den. Så når vi løser det ut, det blir x ganger x er x i an. Og x ganger 2 er 2x. 2 ganger x er 2x. Og 2 ganger 2 er 4. Når du legger de to sammen, så er de 4x. Og da har vi den her faktorisert til x pluss 2 ganger x pluss 2. Men oppgaven vi har ikke et tall i slutten, men har en b. Så vi trenger den b i annen verdi. Men dette blir så enkelt som å se også på den A igjen på det første, så vi vet at det kommer da A her, så må det være A her. Og da er det at det vi ganger sammen i slutten må bli til B igjen. Og det er egentlig B. B blir til B igjen. Og vi får den 2AB når vi løser det. Vi kan bare teste det. A ganger A, A igjen. A ganger B, AB. B ganger A er en til AB. Og B ganger B er B igjen. Vi legger dem sammen til 2AB. Og så har vi resten, og det er likt. Så dette er svaret. Det kan også være skrevet A pluss B opphøydian. De to er like. Så du kan inn i indeksen for å finne en annen oppgave, ellers kommer oppgave 22 nå.
Og så har vi på oppgave 22, du kan sette det på pause. Prøv den selv. Jeg skal gi svaret først, og forklaring etterpå. Så svaret her er 8 ganger større. Så 8 ganger større er svaret, og hvordan vi jobber frem til svaret kommer nå. Så når vi ser på dette her, som alle oppgaver må vi lese, og det starter med spørsmål. Hvor mange ganger større blir volumet av en kule når radien fordobles fra R til 2R? Og vi har en tegning her, hvor vi har den radius R. Og så vi har en annen tegning, hvor radius er 2R. Så den er den, og den er den. Og så står det vis med formell regning. Og her har vi vært heldig, fordi vi får formelen her. Så hvis du har ikke husket det, så du har det der. Og det betyr at vi skal bruke den for å regne ut forskjellen og forhold mellom de to. Så først er det å bare tenke liksom over hvordan vi skal gjøre det. La oss tenke hvis vi bruker det formelen, med dette her. Hvis vi gjør det, så er den ferdig bakt. Fordi volumet på den kule er akkurat den formelen uten noen forandringer. Fordi radiusen er gitt der. Så det betyr at den her er jo 4 ganger pi ganger r i tredje dette med 3. Så det er hvordan vi kan best beskrive volumet av denne kulen. Og så hvis vi kommer over hit til den, så vi skal enda bruke den formula, men nå er det 2R i stedet for bare R. Og da blir volumet på den i en annen farve, og det blir 4 ganger pi. Det blir det samme, men radiusen er 2R. Og 2R er radiusen, og det må være da opphøyd i 3. Hele. Det blir ikke 2 ganger, det blir ikke sånn 4 pi ganger 2 ganger R i tredje. Det blir feil. Fordi da er bare den R opphøyd i tredje, og da blir det likt på en måte med den, men bare at den 2 ligger inn der. Men formelen er at radiusen skal være opphøyd i 3, og radiusen her er 2R. Så da må det være pakket inn i parenteser. Og hvis du gjør det, så går det greit. Og det skal være delt med 3. Så nå har vi en beskrivelse av den, og en beskrivelse av den. Men vi trenger å vite hvor mange ganger større blir volumet her enn her. Og for å gjøre det, så må vi, da blir det liksom deling, for å finne ut hvor mange ganger større det er. Akkurat som hvis du har et tall som 100, og du spør hvor mange ganger større er 100 enn 50. Så tar vi 100, vi deler med 50, det blir 2. Da blir det at 100 er 2 ganger større enn 50. Så det skal vi også gjøre her. Men vi skal dele dette med dette. Og så det blir en type, vi kan jobbe med dem, det er det jeg prøver å si, så på en måte som en ligning. Så vi har 2 ting at vi skal sammenligne, men jeg synes det er litt plagsom med den delte med 3 greier. Så, men siden jeg skal sammenligne dem, så lenge jeg gjør det samme til var, så kan jeg gjøre hva jeg vil, så lenge jeg gjør det samme. Da forandrer jeg ikke denne forhold.
Så hvis jeg ganger begge to med 3, da kan jeg bare krysse bort brøken, og det jeg har igjen da, er bare den del og den del å sammenligne. Da blir det litt enklere. Så jeg skriver da på nytt, men uten brøk. Ok, så nå står det uten brøk, og igjen jeg skal dele den, og dele den med den. Så hvis jeg bare flytter dem litt, så jeg setter den opp her på toppen, og den under, og det er jo et brøk, hvor vi skal dele. Det er ikke helt klar for å begynne å gjøre mye med enda, for jeg synes vi burde løse ut de parenteser og den opphøyde tredje har. Den her er så enkelt det kan være egentlig, men den her, vi trenger å jobbe litt med den. Så hvis vi ser bare på den del her, og tenk 2r opphøyde tredje, det betyr 2r ganger 2r ganger 2r. Og 2 ganger 2 er 4, og 4 ganger 2 er 8. Og r ganger r ganger r er r i tredje. Så jeg synes vi da skal skrive dette på nytt med 8 r i tredje. Så nå er den løst ut. Det er så enkelt det kan være. Og nå kan vi bare egentlig begynne å forenkle dette brøk. Alt her er ganget sammen. Og siden det er ganget sammen, så kan vi forenkle ved å dele ting i toppen og bunn. Og det er så mye likt her at dette blir ganske deilig. Vi har en 4 i toppen her. Vi kan dele det med en 4 i bunn. Så blir det borte. Vi har pi og pi. Pi i toppen og pi i bunn. Pi dette med pi er 1, så de er borte også. Vi har r i tredje i toppen og bunn. Vi kan krysse bort de. De delte med hverandre er 1. Da har vi bare 1 i bunn igjen. Og så har vi bare 8 i toppen. Så vi har 8 delte med 1. Og 8 delte med 1 er 8. Det betyr at den her er 8 ganger større enn den der. Så det er svaret 8 ganger større. Og det var slutten av del 1 fra 2010. Du kan gå tilbake til indeksen hvis det er noe mer. Vi har også del 1 på 2011, at du kan finne der. Og så lenge jeg har gjort del 2 fra 2011, det finner du også hvis du går inn her, så finner du flere linker. Jeg skal kanskje gjøre noe flere enda, men det tar litt tid, så jeg får håpe at dette hjelper, at den format også med indeks og greier hjelper dere. Hvis du finner noen feil eller noe som plager deg om dette, eller du synes det er bra, bare send meg en beskjed, og så skal jeg prøve å gjøre enda bedre i fremtiden. Ha det!